Velkommen til en opplæringsfilm i webversjonen av programmet med den ambisiøse tittelen Explain Everything. Og etter min mening så dette her en av de beste programvarene for å lære selv og lære bort til andre. De har i salgspitchen sin Turn Ideas into Understanding, og det synes jeg en bra forklaring av programmet. Her kan du undervise, du kan presentere, du kan notere tegne, og du kan lage videoer, og du kan samarbeide med andre. Det som veldig viktig å skjønne helt hvordan Explain Everything skrudd sammen, og det rett og slett ved at du lager opplæringsfilmer. Det en opplæringsfilm som sluttproduktet. Men du kan lage denne filmen i flere forskjellige sekvenser, og du kan forberede deg godt mellom opptakene. Og det veldig vanlig å lage en film i Explain Everything i flere takes. La oss titte på hva dette programmet har å tilby. Slik ser det ut når jeg har logget inn i Explain Everything webversjonen og skal opprette mitt første prosjekt. Jeg trykker på pluss i forhold til å opprette et nytt prosjekt. Da får vi muligheten til å lage en blank presentasjon eller bruke ferdiglagde maler, eller vi kan bygge på filer, dokumenter og så videre. Legg merke til hva som skjer oppe i venstre hjørne på skjermen min akkurat nå. Nå spør datamaskinen om den får tilgang til å bruke mikrofonen min, og det sier jeg absolutt ja til, for det som vanlig, det at man legger på en fortellerstemme oppe på denne filmen. Slik ser det ut når du starter opp Explain Everything for første gang. Her det en blank tavle med store muligheter for å lære. La oss orientere oss litt rundt hva vi ser på skjermen. Øverst til venstre så det en knapp for å gå tilbake til prosjektene dine, og du kan velge hvilken type tom tavle du ønsker å ha. For eksempel ønsker du å spille det inn i portrett, for eksempel for iPad, eller landskap for en PC. Jeg velger landskap i dette tilfellet. Så til venstre har vi menylinja, den skal vi komme masse tilbake til om litt. Nede til venstre, der har du et valg i forhold til utsnitt av den tavla du skal jobbe på. Og vit at Explain Everything, den kan være uendelig stor i hver enkelt tavle du jobber i. Her har du muligheten til å zoome deg inn og ut av tavla du jobber i. Så da kan du ha ting som du flytter deg rundt i samlet tavla, men zoomer inn på forskjellige ting som viktig. I midten så de viktigste knappene. Her det av og på med mikrofon, og her knappen du trykker på for å spille inn selve filmen som blir sluttproduktet. Borte til høyre så har du muligheten til å legge til flere tavler. Og her det jo sånn at du kan forberede flere tavler på forhånd hvis du ønsker det. I stedet for å pusse ut tavla så får du på en måte da en ny tavle. Og hvis du ikke vil ha dette utseendet som at vi i en nettleser, så kan du trykke ned i høyre hjørne på fullskjermsløsningen. Oppe til høyre, der har vi muligheten for å dele og invitere andre inn i et samarbeid i denne Explain Everything-tavla. For den må ikke nødvendigvis utarbeides alene, den kan utarbeides sammen med andre. Og vi har også disse tre prikkene oppe i høyre hjørne, der vi kan få litt hjelp, vi kan få videoveiledning og velge kvalitet og logge ut. Det vi trenger å gjøre aller først, det å lære oss denne menylinja borte til venstre. La oss titte på hva den har å tilby. Øverst til venstre så finner du Add Tool. Der kan du legge til eksisterende bilder og videoer som du har på datamaskinen din. Du kan legge til filer, du kan legge til clip art, du kan legge til audio som du allerede har lagret på datamaskinen din. Clip art-galleriet ganske beskjedent. Filer det ikke alle filer du kan legge til. Du kan for eksempel legge til PDF-er, men du kan ikke legge til Word-dokumenter. Her må du nesten bare prøve deg fram. Her på bilder og videoer så har du ganske store muligheter. Hvis jeg går og velger Explain Everything-logoen som et bilde, trykker åpne, så kommer jeg i et redigeringsvindu. I dette redigeringsvinduet kan jeg for eksempel velge å klippe vekk deler av bildet.
Så hvis jeg går på dette kutteverktøyet, så begynner jeg oppe i venstre hjørne på der jeg vil klippe, og så tar jeg med meg den delen av bildet jeg vil ha med, og så slipper jeg på denne måten. Jeg kan korrigere i etterkant med disse fnottene rundt bildet, og når jeg fornøyd, så trykker jeg på Apply. Og så trykker jeg på Done, og da settes bildet inn i Explain Everything. Det du skal vite er at Explain Everything oppfører seg litt annerledes enn andre programmer. Der du vanligvis ville klikke på bildet og fått fram fnotter til å gjøre om størrelsen, så er det rett og slett at du zoomer inn og ut enten med musknapper eller et sånt justeringshjul som jeg har på min, eller saksebevegelsen med fingrene dine på skjermen på størrelse. Eller så går du ned i venstre hjørne og så kjører du større, mindre. Utsnitt av tavla er det liksom som er løsningen her i Explain Everything. La oss også titte på muligheten for å sette inn et dokument. La oss prøve at jeg blar meg fram til å finne en PDF. Finner fila, trykker på den og velger åpne, og så spør den om jeg vil ta med alle sidene, eller om jeg vil for eksempel velge en. Jeg kan nå ta inn 6 sider som denne har. Og da får man inn alle disse 6 sidene. Så lenge dette handle tool er til stede, denne fingeren, så kan du hele tiden flytte objektet rundt på skjermen. Og du kan zoome inn og ut med zoomefunksjonen. Om du ikke har det bildet du trenger, så har du muligheten til å ta bildet med den kamera som er på devicen din, hvis du trykker på Pictures. Da går du fram til et webkamera, og du trykker på å ta bildet nede i midten. Det synes jeg ikke var noe fint, så jeg så ikke kamera, så jeg velger å trykke på Retake, og så titter jeg i kamera og tar bildet. Og når jeg fornøyd, så trykker jeg på Use Photo. Akkurat som på forrige funksjon, så kan jeg gjøre utklipp av bildet hvis jeg ønsker det. Hvis jeg fornøyd, så trykker jeg på Done. Så har jeg muligheten til å flytte dette bildet rundt på skjermen, så lenge Handle Tool er til stede. Jeg har også muligheten til å velge screenshots, men personlig så synes jeg ikke den var veldig imponerende. Denne har sett bedre funksjonalitet i andre programmer. Handle Tool bruker du også til å flytte ting rundt på skjermen. Og hvis jeg nå for eksempel drar Explain Everything logo ned, og så drar jeg bildet av meg selv opp, og da er jeg på en måte klar for å titte på det neste valget, og det er Tegn eller Draw Tool. Her kan man velge forskjellige tykkelser på det man har tenkt å skrive med. Her kan man velge om man skal ha penn eller blyant, og her kan man velge farger. I utgangspunktet så ser jo dette her ganske stusselig ut, med bare 5 farger som er tilgjengelige for tegning. Men vit at hvis jeg for eksempel ikke skal bruke gul, så kan jeg dobbeltklikke på den, og så finnes det farger her, men jeg kan også gå på plussen, og da kan jeg velge fra hele fargesirkelen. Så hvis jeg vil ha en sterk blå farge, går jeg og trykker på den, og done. Og nå vil den alltid da ligge som den blå fargen som jeg tegner med. Når du er ferdig å tegne, så trykker du på den her Close Current Drawing. Og vær klar over at Explain Everything behandler nå dette som en tegning. Så hvis jeg går på Handle Tool, så flytter jeg alt jeg tegnet i en operasjon. Så hvis du ønsker å ha flere ting du kan flytte rundt, hvis jeg ville flytte nå både rød linje for seg og blå linje for seg, så måtte jeg tegne i flere operasjoner. Jeg skal komme tilbake til Highlight Tools og Erase Tool om litt, men først denne som heter Flood Fill Tool, altså den du fyller ting med farge på. Og hvis jeg nå velger grønn farge, så kan jeg ikke farge bakgrunn, for den har en egen funksjon, men hvis jeg for eksempel går inn i en på Explain Everything, så kan jeg farve enkeltbokstaver med denne fargen. Hvis man har like farger i et bilde, så kan det fungere. Men som her dere ser, så var det litt mørkere her nede, så da gikk ikke det uten videre med første forsøk i å gjøre noe i et bilde i forhold til fylling. Så til neste her, som jeg vil vise nå, det er Text Tool. Her går vi inn, klikker inn der vi ønsker å skrive noe, og begynner å skrive. Jeg skriver navnet mitt. Hvis jeg vil gjøre om på det jeg har skrevet nå, så gjør jeg ikke det ved å dra denne større, for det er avhengig av dette tekstområdet som blir skrevet. Hvis jeg ønsker å gjøre om, så må jeg merke teksten, og da har jeg muligheten til å gå opp her og velge en annen farge på teksten,
Jeg har muligheten til å gå her og velge en annen størrelse. Jeg kan også klikke her for å dra fort i forhold til en annen størrelse. Jeg har muligheten å trykke på font for å velge en annen skrifttype enn det som opprinnelig var der. Av og til så må jeg da øke dette vinduet. Jeg kan velge sentrering, hvor i tekstboksen den skal være sentrert. På de fleste fonter har jeg muligheten til å trykke på om det skal være fet, kursiv, og jeg har også muligheter til å lage ligninger. Jeg vil også minne om nå at vi har også Highlight Tool, som er et verktøy for overstryking av tekst. Og her velger vi en farge, og så kan jeg på en måte understreke, eller tusjmetoden som det også heter. Hvis dette hadde vært mindre skrift, så hadde det vært enklere å tusje over med den. Vi har også muligheten til å pusse ut ting. Så hvis jeg går på Erase Tool, så har vi litt forskjellige funksjonaliteter på den. På dette valget så kan jeg ta ut det jeg måtte ønske. Nå forsvant for eksempel den røde linja. Her har jeg muligheten til å velge hvor stort det området jeg pusser vekk er. Men hvis jeg prøver å pusse vekk på bildet, så går ikke det. Men på dette verktøyet så har jeg muligheten til nå å begynne å pusse ut fra bildene også. Så det er viktig å skille mellom de forskjellige funksjonene som er i Erase Tool. Vi har også muligheten til å velge Shape Tool. Og det er ikke veldig mange formene vi kan velge, men vi har noen. Her kan vi gå, så kan vi velge formen vi ønsker å lage. Og så velger vi farge som vi vil ha rundt. Og så er det egentlig bare til å tegne. Dra ut det man måtte ønske å lage. På denne måten. Vi kan selvfølgelig også velge andre former, så hvis jeg går inn og velger en pil i stedet, så velger jeg blått, og så tegner jeg ut den pila sånn som jeg måtte hatt. Vit også selvfølgelig at Handle Tool kan brukes til å flytte disse objektene rundt, også mens du spiller inn filmen for å henvise på hvor på skjermen dette er snakk om. Men det har også Explain Everything en innebygd funksjon for. Hvis vi går ned her, så har vi noe som heter Pointer Tool. Og på Pointer Tool, der kan vi velge forskjellige pointers. Og jeg synes jo disse lasersverdene fra Star Wars er kult. Så hvis jeg nå velger det, så mens jeg spiller inn filmen, holder venstre musknapp inne, så kommer dette Highlight Toolet fram. Men bare mens jeg holder venstre musknapp inne, eller fingeren nede på skjermen, mens Pointer Tool er aktivt. Ønsker du å slette et objekt på skjermen, kan du gå til Remove Tool. Når du er på Remove Tool, så kan du klikke på forskjellige ting på skjermen, og da vil du få opp et rødt kryss eller hvitt kryss på rød bakgrunn opp i høyre hjørne, så kan du klikke på det for å fjerne dette objektet fra skjermen. Hvis vi gjorde en forandring vi angrer, så kan vi gå ned her og velge Undo, denne pila mot venstre, helt nederst på toolbaren. Og så kan vi angre oss tilbake trinn for trinn i forhold til ting vi ønsker eventuelt å få tilbake inn. Og man har muligheten til å redo, og så gjøre om i motsatt retning igjen ved å klikke på denne pilen mot høyre. Så til slutt skal vi ta en titte på den Inspector Tool. Bare for å fortelle det, så er det en funksjon der man kan for eksempel flytte ting bakover, forover. Vi kan rotere, vi kan flippe, vi kan duplisere, vi kan kopiere, vi kan gruppere og så videre. Her er det mange funksjoner som ligger inn mot hovedoppgaven, som blir jo da å spille inn selve filmene, som er det som blir produktet i Explain Everything. Og det skal vi se på i neste film.